ta jeg husker jeg sier tjejførende, og Jesus året, vi stauren også. Sitter akkurat hitje etter det. Skilt, jeg sitter her i slåbrotje i morgen, men jeg skal krekva vel, du skal ikke bringe skjegg, slippe suttja. Men det er bare, altså det er Johannes evangelister som skriver Johannesar evangelie, Johannesar brøv, og Johannesar åpenbering, det er den samme, og han byrjar sitt evangelium ved å kalla Jesus året. Og i byrjan var året, og året var tjagode, og året var god. Her er du da trudjaferer. Men så kommer vi ned til hver 14, og året var gjørst kjøtt. Ja, så Jesus året. Vi prøver bare å lese 14 vers til å vite at det er Jesus. Og året var god, ja, men til personen Jesus. Året var gjørst kjøtt til han som kom og likame. Det vil si at ikke ta skriva i året. Hette ta og i holde komna året. Hette Jesus som fær hette navnet. Året. Det vil si her er fyra ferier. Johannes 8:8, og i byrjan var året, og året var så god, og året var god. Trodja ferier. Vers 14, og året var gjørst kjøtt, fyra ferier. Og dvaldes dokkara mittlun, og vi sko av dordhansara, dordena som er til åndgytna av feriren, fotla av nøy og sandøyga. Nå færer vi fram til 1. Johannesar brev, og langt i første verset nevner han attor året. 1. Johannes 8:8. Det som var fra byrjanne, som vi da var hørst, som vi da var sev i egen okkara, som vi da var hukte på, og okkara hendur hava handfære, our hands have handled, av året lufsins. Tar du ikke handfære god skriva i år, når du noe vidt da, og tar ei du hukte på, at det ble klarere, som vi da var hørst, som vi da var se, men så sier han, som vi da var hukte på, og okkar hendur av handfære, av året lufsins. Du skriver der, og vi stauren her atter, han tåsar om til at tar du vil vittne til at Guds år var kommet, og i lika med Jesus Kristus. Han skriver videre til at løyve var ei søyna, og vi var sæt her, og bera vittnesbord, og søyna tikk nytt evige løyve, som var tja feiren, og var til kjennergiv i okkon. Han var tja god, var god, og var gjør du kjøtt. Han det samme tema. Tøy stender året her ved stauren, så du, hette vært tøyt ut fra sånn kontekste. Kontekste til sammenhenge. Det vil si, her har du da 5 ferier. Du hever det ikke ærestande. Det er bare Johannes evangelister som hever altså særlig og åpenberingen her, eller som tåser om at det tema i her, kunne si. Her har vi da 5 ferier. Så fører vi til kapittel 5. Og i King James, i vers 6, stender hetta. 1. Johannes 5:6. Det er trudger som gjør fragrøying i himne, feiren, åre og halvjanden. Og heser trudger 8. Det er ikke bare King James, men alle rattar reformasjonsbibler hava handan teksten her. Det vil si at bibler som ikke katolskar, ikke alexandriskar, bibler som av textus receptus slanon. Det hava det verset her vi. Ja. Og her har du da for satt og fyr. Satt og fyr. Talja var ikke ordentlig rett. Man ikke være skjeiferer. Jo, så vissulige. Vissulige. Vi fører fram til åpenberingen av Nøydjan. Åpenberingen av Nøydjan. Fra vers 11. Og jeg sa himen opplatnan, og så en kvoitur hestur. Og han, som sæt opp jånen,
var kallar trofastur og sannur. Her sitter en personer av honom. Og i rattvise han dømer for grudj. Ei og hansara var som en flamme av elde, og av høtti hansara var mengar kronor. Og han hei et navn skriva, som ongen mevur kjente, og han sjálfur han. Og han var kladdur vi øynon kappa, drøptun og i blaue. Og hansara navn kallast, or Guds, vi står nå. Fyr kjente fyr. Du kan sløyta vel, du finner ikke ærestene. Her til ut fra sånne kontekster, helt klart, òsni ut fra Johannes 8:8. Her du hever disse definisjonene, her som du, hatt en personer. Alt ting for å skapa av hånden, av som personen som kom i kjøttet, Jesus Kristus. Vi tar handfær i han, vi så han, Jesus Kristus. Til trudger som gjør fragrøng i himne, færen, året og halvtjanten. Jesus Kristus året her. Og teker du 1. Johannes 5:6 ut, så hever du året 6 ferier, og så hever du en alexandriska perversion. Som velpassande til han som sitter i Vatikanen og kallar seg Vicarius Filii Dei. Kallar seg Guds, sonar Guds, eller vikar sonar Guds. Kallar seg til han ikke. Han antikrist, og han sier av Bibel. Som Victor og Dahl har tøytikon, tar av givet ikon antikrists Bibel. Jeg har givet ikon Biblio Jesu Krist. De fleste av dere legger ikke ut da. Tøy tæt er djupt, virkelig djupt, altså helt nere i botten og i min hjärsta, djupt sint ut ikon, at det skulle være så dum. Men alvara tås, det pjør ikke være mer. Det pjør ikke være mer, nei. Tæst ikke noe saman og brustar rett i Bibelna. Ja. Året tjejferier, virkelig døyligt. Og det er ikke bare det som man bare lett å konstruere det her, at det her. Det bor her ui. Ja. Halleluja. Og ja. Her trett stendur Guds ord, the word of God, Guds ord, det stendur 94 ferier og Nya testamentet. Tan frasan, eller tan setningren. Guds ord, 94 ferier. Tjej for tjej. Ja. Nå, jeg så at jeg ikke til å si, men jeg fullt sannførder, full viser ut i at 1. Johannes 5:6, til Guds ord, så han det til. Det er bare å være sånn en allåpe. Det vil allåpe. Ja, Satan vil haft av borster, men så det bare vått. Og til å ta øye som vittnesbord, helt atter til første ølt. Ja. At det Guds ord, 1. Johannes 5:6. Og det godt å vite at Herren har varvet sitt ord og givet oss det. Fullkomlig rønt og rett. Og jeg har ikke lagt det trett. Jeg har ikke tidlig borster, jeg har ikke lagt det trett. Jeg har tøtt alt samvetskusamlige. Og Nya testamentet og Jesu høyle Bibelen som nå kommer ut, det andre utgave av Nya testamentet. Det vil si at jeg tøtte Nya testamentet opphevlige oppå 14 måneder. Rattlest det på 8 år. Eller ui 8 år. Tog for jøgnen. Men så arbeidde jeg 6 år på Gamla testamentet og mentist. Og fikk et øyre for hvert når det sett, når det klinket i. Og jeg begynte å føle at Nya testamentet det ikke noe godt. Åra ræfyljan, lukka som taunen og
Nå, her ta klumpot negvastan, som var i ordan, hatt ordan klumpor. Så avgjør de til at, nei, Nya testamentet skal finpussast. Så finpussa jeg til, utan å brøyta tydning. Anker hendinge år ble skiftet ut, her og der, her og her. Men vi åren som har samme tydning. Jeg har langt gjort med en åralista. Vi nekvun King James åren her som jeg har oppgivet trudjar, tvær, eller trudjar, møveløykar av føreskon. Tog at mal så at du kanst nekv år merkja det samme. Og så fyrir jeg få versen i at klinka, fyrir jeg få ljau, jeg genga attur i versen, fyrir jeg få sjálv ljau og tjal ljau a standa saman og i endun av åren, ikke sjálvja og sjálvja, så at du måst lukka halsen. Hansara år, det er ikke godt. Men år hansara, år hansara, eller hans år, eller år hans. Atlar tar møvløkene tog vi. Som jeg har lært ut fra Gamla testamentet at gjøre, at jeg var blivet mer mentor. Så det gjør det vi i Nya testamentet. Men det er ærligt og sagt. Jeg har sagt det at jeg har gjort det. Og ødel hus i fargen finko. 2 øyntøk av Nya testamentet som kom ut i 2011. Og nå får ødel hus i fargen 8 øyntøk av høyle bibelene. Og de kunne samarbeide, og de kunne sutja til. De kunne fære vi en finger her og en finger her, og vite det er nastan alt det samme. Ångstan er det et pikkelutsynder brøtt, pikkelutsynder åra, av minka kvarsfalli og syndur. Den første utgaven har kvarsfall så øyla negv. Tilsturde kvarsfall, øysen i fløyrtali, og sjalt om det leva i font og uslengst for negva stedene, så gjør de det bare. Kyrkna. Nu, det stender ikke nu. Ikke kyrkna. Det stender nu. I oppenberingen i 8. Ja. I oppenberingen nu. Til hennar skjei kyrkjur stender nu. Og det første stod til hennar skjei kyrkna. Det er øyla flott og jeg har fullt temarhald og tog øysene, det. Men jeg valgte at minka om det, særlig her som det ljauar ustlengst for, eller ljauar fremmint, så at som grunnregel står til kvarsfallet, til Guds, til Jesu, til Paulusar, til himmels, til helvetes, og så videre. Men til hinna skjei kyrkjur, ikke til hinna skjei kyrkna. Hadde bare døme om det. Og ter brøydingar jeg har gjort, der har vi fullkomlig røyna samvisko iver. En annen brøyding, særst du, første utgave, hun var faktisk rødt, men hun var ikke finpussa, hun var ikke polera. Og det kan godt være at jeg, i en stykken setningen kom jeg polera hetta møyr, hvis Herren løyver en trio utgave av prenta. I 17. Timotheus 2:2 stendur, og de ting som du hever hørst av mer mittel mange vittner,
Hine somme løyde to trufast mannen til. Paulus hei lært Timotheus, han skulle løyde tei tingene opp til trufastar menn, som skulle være føre for å lære ånder øysene. Her enda det. Menn lærere, Paulus hei lært Timotheus, Timotheus skulle lære ærer menn, som skulle være lærere. Men jeg hei kvart alt i kaltkine, og i første utgave stod, som skulle være føre for å lære ærer øysene. Det så bare menn i kyrkjen kjøttet kun? Koner skulle ikke lære, men kunne så heller ikke lære rast. Sjåvante. Og bøtnene. Tog det rettere jeg sier, som skulle være føre for å lære ånder øysene. Men i King James stender, who shall be able to teach others? Men faithful men, ja, her hever du det. Men sørst du, anko det kan man kan være forstøyver. Anko det skal da mykjast, og vet i. Anko det skal det herast, og vet i. Lykka, hatta kallast fynstidling. Det vil si at det første vær, det vet jeg, du først ikke størvis skøyver av det, men nå det fynstidla. Fynstidla. Ja. Så at have you gå av samvitsku? Ja, jeg have gå av samvitsku. Fyra Timotheus 3:16. Her stod i første utgave, og utan omstrøying, men nå stender og utan strusmål. Omstrøying en annar hottur strøyast men omstrøying. Men hva sier så enska King James? Without controversy. Controversy? Ja, hva er vi omstrøying vært? Det er vi controversing. Til det strøyast men controversy, controversy. A controversy, hva er det? Jo, til det strusmål. Det ikke akkurat omstrøying. Så her sier du til at her en liten brøyting. Men hon til det bedre. Det vil si at det første var kjøttgjørst. Utan, jo vi omtanka, men ikke noe nekvån. Sier du fra 2011 til 15, hei 4 år. Jeg bruker det her, og hugsa det, og tilvåst. Og jeg rettlest det for rett. Fra 11 til 15. Og tog har vi pusset det møyre. Og til dømes her som det stender, Herren sier vi herra moin. Her er skrivet Herren vi luttlun, og til fyrra føren. Ta øyr alt av av stauren. H-A-R-R-I-N, alle bakstaven staurer. Herren sier vi herra, her som og i søyden føren det av stauren H, men så luttle bakstaver at han har det. Jeg har ikke sett det. Rattleseren som har satt det. Annar av dommen. Ja. Og jeg mistink, men jeg kan si at jeg les alt Nye Testamentet inn i 2011, og ta det var kommet, jeg leste inn, leide det ut, og jeg lurte etter det, og jeg leste det opp. Det kjentes tungt, det var en konstant byra. Kvoi til årene flødde ikke. Det fløa til at det bare renner, bare latt. Tog at det var sånne klumpar, og jeg lærte å skilja kvoi til hver år standa saman. Og her det sånn av føreskånd, og lukt vi engst, at vi kunne bytte alle år
ta det ett ognar förnamn. Alltså sonur hansara sonur. År hansara år, lærersvånar hansara lærersvånar. Det kanst du ikke ønske. Det bare alltid his word, his disciples, og så videre. Og så sa jeg til at, gjør man hatta, anker du år Guds, anker du Guds år. Guds år. Det en brøyting, men det en stor brøyting. Det ikke en brøyting i tøytning til aller fjerneste. Og så får du kjøkkenen og les kjøtt og brukte øyret og jeg hørte det. Her fløy det, her var det færa. Og ta i alle Bibelen kom her som Nya Testamentet øyder andre utgave, stendig fremst. Det stendig fremst her. Og så jo II, aller fremst, det vil si 2. Andre utgave av NT, første utgave av GT. Og hva heter andre utgave av NT? Er det andre utgave, så er den revidera. Hun er revidera og sinter. Så du, King James Bibelen kan du spåre atter til 1611. Og hun er avbrøtt. Den King James Bibelen vil ha det, hun er bare rett av feiler. Her som prenteren gjør det feiler. Og her som stavsettingen er oppgraderet, synes du. Men jeg har en avfotograferet kopi fra 1611. Årene er akkurat lykka. Du finner bare kommamåner og sånne. Men her skal du huske om til at her var det 4 menn som i skjei og er avgjørte teksten. Og han er i konglet innsiklet. Og hatt er han, og ønsken har haft myndelaget til å brøyte han søgjane. Nå er det til at hver er togjerne av førske King James? Ja, til er sjálfur. Og jeg har sagt til at jeg gjør ikke ørenløy til å brøyte teksten som jeg har tøyt. Til at jeg har myndelaget i noen. Under gode. Til å si at så som han lever, så som han er tøytter, jeg skal standa til svars for gode hva jeg skriver om det rett eller rengt. Og det heter tøytter Nya Testamentet på 1. måneder, til det første jeg kan have tøytt. Og ta i så arbeid på Gamla Testamentet i 3-4 år træt og blir bedre til det, og så ikke til dette trenger til avbøter. Skal så gjøre at her avbøtene, eller lette være for at det må ikke brøytast. Nei. Jeg får inn på seg det. Til ærligt nok, og til rett å gjøre det. Men tøytningen brøyter noe stedene? Nei. Det han ikke. Til henne tjej kyrkjur, det det samme som til henne tjej kyrkna. Hansara lærersvann er det samme som lærersvann hansara. Ja. Og så videre. Og til at jeg sier her til sørst, skulle være før for å lære andre øysene. Ja, til her det ender, til angstene skal det lente. Og til men til en lærere til ta kyrkjane samla, her jo koner og bøtnøysene. Ja. Og øyne ærestene, kjente jeg til, det, og i min hjerte, var du, malboreren og i Bibelen kaltkins. Og i brøven Paulus han avvarspar brøvernar. Brøver. Bredren til brøver. Og tog malboreren kaltkins, og tog særst øysene til i evangelien at Jesus møtte i så snakka menn omframt koner og bød.
Og til tog jeg mæveren høtte. Men så at det er avbrøtt, det er varvøtt. Men i 17. Peter 3, 9, her kjente jeg det såløs, ut fra til sammenhengen til stendet i. 17. Peter 3, hente annan epistel hot elskavo. Skriv i nu tiltikkere, hot elskavo, tid. Så du, det menn, det brøver, så det menn og brøver, så skriver man i kaltkin. Det er gommel klassisk mål, det var ikke kvørstjekins basera, det var kaltkins basera. Og spåra du førest atur, så det kaltkins basera. Okkara granna mål fyrir norran, uslengst, det er fullkomliga kaltkins basera, og det er ratt. Det er ratt. Det er etter Guds år at det er så. Det er ikke jaunstøv mellom kynene. God vil sette mannen som høtt i konene, om de er damer eller øy, de er lykka mykje. Men, så kommer han ned til vers 8, han sier han, men hot elskau. Han sier etter hot elskau, det vil si tid, folk. Og så kommer han til vers 9, Herren er ikke søgnfører vi vujjande sunne 4-8, som sommermenn telja søgnfører, men lenge møtvis okkun. Ikke viljur at nekar skulde glætast, men at ødl skulde komme til omvendingar. Ødl. Her stod atler. Og så stod rævlen ekko ærestand stendur atler. Atler. Til atler hava synda. Til tog at det stendur fyrst i Romerbraunen. Og her stendur, menn, brøver, giri er kaltkins. Men her er det ikke endelig kaltkins som det er her. Og vil at ødel skulle komme til omvendingar. God innskjer omgang syndarens deg med at han vender om, for at han må liva. Og God vil at ødel skulle komme til omvendingar. Øystene koner og bøttene, ødelfolk. Tog helt det til at til dømes her, at i omkron før var det rett. At trygt vi etla øy, mykja da lydsynder. Det vil si at jeg gjør det for stuft, for harsht, for harsht kontant. Kanskje for mansdominera, dominera med avrin, ja, det gjør han så sannlig. Men han skal ikke være herrentur, han skal være uisynne råande posisjon skal han være. Bei herre og bleitur, kvarstelratta tog. Og så at, som man sier der, at det er noe som er bei vi at lesa og hitja, og bruka biblina, og bia, fikk frifyre, og i munni hjärsta, i fri gode, at brøyt hatta lutsuntur, lukka hatta, ja, her var oit, hatta kallast funpussing. Så andre utgave av Nødja Testamentet betre, ja, hon er betre. Hon er rattare. Og her er trett har vi Elisiana inn, og kvært har føltes godt. Jeg sett og altså, det var monera. Kapitlene flo i jøknen, ingen klumper ut, at det var bare turbo, altså. Vi turbokraft. Men ikke sånn at man er gjelta. Ikke sånn at man er halet alt ned, hvor skal nå snakke om alt. Hon hever ikke skift gir, hon er jo en klassisk gir enn. Men som jeg sier der, at hon er funpussa. Ja. Under gode som er min øynaste arbeidsgivere, har vi
røyna samvisku. Det kan jeg si der. Og slapp bra i morgen. Amen.